Du ser her. Her har vi en vannkjel. Ja. Så koker vi vann. Ja. Vannet fordamper, ja. Og dampen vil ha mye plass. Og pøser ut av tuten. Ja, det du ser jo da vanndråper. Men her har vi verdens enkleste dampmaskin. Denne her. Det ikke dampmaskin riktig ennå, men når vi tar den her bort til tuten, så skal den vel begynne å gå, da. Ja. Så driver dampen denne maskinen. Ja. Så det er verdens enkleste dampmaskin. Ja, men det ikke dampmaskin, for det jo ikke stempler og sånt her. Det ikke stempler, men det vel en dampmaskin for det. Det dampen som driver denne rotasjonsmaskinen. Dampmølle, da. Dampmølle, gjerne det. Jeg har en annen mølle eller maskin som gjerne regnes for å være verdens første dampmaskin. Det vil si jeg har en modell av den. Verdens første dampmaskin? Vil du se på den? Jaha. Ja, da skal vi gå på her og se. Ja. Her er den. Du må skru opp gassen litt for meg så det begynner å brenne litt kraftigere. For nå er det her en glasskolbe som kan gå rundt. Og inni den glasskolben er det vann som fordamper. Ja, det koker. Det koker, ja. Og så kommer dampen ut langs disse lange røra. Må skyve ut litt sånn vanndråper og sånn som står her først. Ja. Kommer det ut gjennom disse lange røra, og så er nå det... Nå damper det ut der. Dysende. Og de er svingt sånn bøyd, ja. Slik at de får en slags, ja, skal vi kalle det rakettvirkning, da. Rekylvirkning. Og denne maskinen ble da laget første gang, heter det, av Heron, som bodde i Alexandria, en greker, for omtrent 2000 år siden. Han laget en sånn maskin som da gikk rundt og rundt sånn, men han brukte det ikke til noe nyttig, for de hadde slaver som kunne gjøre det, vet du. Så de trengte ikke maskiner den gangen. De som bestemte. Ja, men det her er jo fremdeles ikke noen dampmaskin. Fordi det er ikke et stempel, det er en rakett. Damprakett. Det er en rakett. Det er en rakett, men det er dampmaskin også. Mm. Det er damp og rakett. Ja, fordi damp driver. Ja. Så kaller du det en dampmaskin. Ja, det gjør. Og det kunne vært brukt i et lokomotiv eller i en hvilken som helst annen maskin, en tilsvarende sånt lokomotiv skal jeg sett. Men nå skal vi heller... Se på andre ting som damp kan gjøre. Jeg skal ta med denne gassen litt bort. Du kan holde den litt for meg. Mm. Så skal vi ta og helle litt vann på den tanken her. Og så skal vi varme opp, da. Så kan du varme opp, så nå kan du, ja, sette gassen under. Ja. Og så skal jeg ta og stenge godt her. Lukke godt igjen. Se, nå begynner det å varme opp alt. Ja, ja, men du, hvis altså du nå skrur igjen den... Så begynner altså vannet om en stund å koke. Ja. Så blir det damputvikling, så blir, ja, det veldig mye damp som trenger mye plass. Ja. Det blir svært damptrykk da, ja, inni der. Ja. Ja, men da vil jo... Lufta også skal ha litt plass. Ja, men da vil jo hele den der eksplodere. Og det er best å være litt forsiktig. Men vi skal ikke gå så langt at den eksploderer. Ja, vi vil gå langt og langt. Ja, først så må jo lufta, vi har litt mer plass, og dampen, vi har litt mer plass. Det kan jo bare... Så trenger den på... Ja, ja, det kan jo bare gjøre ved å sprekke hele boksen. Nei! Aha! Det er en sånn der... Ups! Nå skal jeg skru av den. Der greide å få med den. Det er en sånn der... Som oljetankene har begynt å få noe. Det er sånn innebygd plasttrakt. Ja, ser du dampen kommer opp her? Akkurat. Så vi lar den koke litt til, vel? Det er kraftig ut, ja, hvis de gjør det. Du vet at da blir det... Den da, dampen, ja, trekker med seg lufta ut også. Så det blir mindre og mindre luft inni der nå. Ja, så, ja. Og mer vanndamp. Ja. Ja. Vi skal la det gå enda en liten stund til. La det dampen komme enda litt mer damp ut. Ja, fyrer veldig fint nå. Ja da. Men altså, da blir det jo bare vanndamp inni der. Ja, men nå kunne du ta og skru av gassen for meg. Så skal jeg også stenge her, ja. Ja, men... Nå har jeg stengt riktig godt der. Ja. Nå er det vesentlig vanndamp der. Altså, ja. Nå er det vesentlig vanndamp, og, ja, når den da blir kald, ja, så blir det kondensasjon, ja, og trykket minker og blir for lite. Ja. Så vi trykker utenfor og klemmer hele boksen sammen. Ja.
der, hvis det da ikke går ut over denne proppen først da. Ja, jaha. Nå kan vi jo hjelpe på ved å avkjøle litt med litt alminnelig vann. Nå skulle det gå litt fortere, for da blir det jo kaldere. Og der. Og så skal vi skru av den, så skal du høre at det suser inn. Nå gikk lufta inn igjen. Nå gikk lufta inn. Så kan vi bruke den om igjen. Så dette her var altså rett og slett først oppvarming, fordamping. Dampen gjør arbeid. Ja, dampen vil ha mye plass, vet du. Så var det kondensasjon. Ja, da blir det til vann. Ved avkjøling. Ja, blir det til vann igjen da, og den trenger ikke så mye plass. Minker.